Jeg vil takke for de positive tilbakemeldingene og en god diskusjon. Det også godt å høre at Stortinget på lik linje med regjeringen også opptatt av alle de negative konsekvensene både av pandemien og tiltakene mot pandemien. Og den utfordringen vi alle kommer til å stå i det neste halvåret, i en situasjon der vi nok må være forberedt på at vi må ha strengere nasjonale tiltak enn det vi opplevde på det laveste nivået i sommer og høst, nettopp blant annet på grunn av risikoen knyttet til det muterte viruset. Og da det hele veien sånn at vi vet veldig godt mye om de negative konsekvensene av de ulike tiltakene, men det alltid veldig vanskelig å vite hvordan de ulike tiltakene virker på smittesituasjonen. Så det eneste vi må prøve hele veien på, det å ha sum av tiltak som virker nok, uten at de rammer unødvendig. Og den balansen den kommer vi sammen til å stå gjennom hele pandemien. Jeg vil bare kommentere noen ulike andre forhold utover det. Det sånn at regjeringen har en vaksinasjonsstrategi og plan. Kommunene sin hver enkelt plan ble godkjent før jul. Det innebærer at det både en nasjonal plan og lokal plan som ble etterlyst av Senterpartiet. Men det også sånn at planen og strategien vår den må også være dynamisk og kunne endre seg i tråd med endring både i smittesituasjon, tilgang på vaksine og kunnskap om vaksinens virkning. Så vi skal ha en strategi som kan endres, og den har jo allerede vist å endre seg, blant annet at helsepersonell i romjulen fikk en høyere prioritering som følge av smittesituasjonen, som ble da justert. Men jeg må understreke at jeg litt overrasket over at Arbeiderpartiet har konkludert med at lærere skal prioriteres i første runde i vaksineringen, fordi det vil jo da innebære at lærere må da prioriteres foran personer som har en alvorlig risiko for å bli syk og dø av covid-19, og foran helsepersonell, eller på lik linje med helsepersonell som står i første linje i møte med de som smittet. Så vil jeg ta opp spørsmålet eller kommentaren fra representanten Siv Jensen, som sa at vi latterliggjorde Fremskrittspartiets forslag om obligatorisk testing på grensen. Og det en beskrivelse som jeg ikke helt kjenner meg igjen i. Vi har hele veien sagt at vi åpne for å vurdere det forslaget, men vi må ha også gode faglige vurderinger. Og når Stortinget behandlet det forslaget før jul, så svarte jeg at, sitat, «Jeg mener derfor at Stortinget ikke bør vedta dette nå. Så kan ny kunnskap eller nye testmetoder gjøre at vurderingen endrer seg.» Og før jeg sa det, så hadde jeg redegjort for hva som var Helsedirektoratets vurdering av forslaget. Så det sånn at mange med rette peker på at det kan være en utfordring at folk må leve med strenge tiltak, samtidig som det en stor debatt om importsmitte. Men det også igjen verdt å minne om at Norge da det landet i Europa som gjennomgående har ligget i topp når det gjelder strenge tiltak mot importsmitte, men man har ligget midt på treet når det gjelder nasjonale tiltak. Så det ikke et bilde som helt korrekt med situasjonen når vi sammenligner med andre land. Så sa representanten Marit Arnstad at jeg hadde i mitt innlegg forsikret om at alle voksne som ønsket det, skulle være vaksinert til sommeren. Og det ord som lagt i min munn. Jeg har sagt at hvis alt går etter planen, så det vårt håp. Men det også usikkerhet knyttet til det. Det da vaksiner som ikke godkjent ennå, som må godkjennes. Produksjon og distribusjon må gå som planlagt, men det det vi jobber etter, og vi alle ønsker. Og jeg ser også at veldig mange andre land i Europa uttrykker det samme. Men dette ikke det samme som å ha lovt at dette skal skje, eller forsikre om det. Til det det fortsatt for stor usikkerhet. Og så vil jeg avslutte med å si at jeg ser frem til videre debatt i morgen.